Du har gjort en tekning av en dame og du har gjort det i flere for ymskene form og samme mynd. Hva kan du si om det? Nei, jeg var nere i Aarhus en skola, så skulle vi hadde øyne portrettekning og sånt. Så gjør jeg portrett av en akvarell av en vinkkone her nere. Og hun ble sin stuttlig sånn her. Jeg vet ikke om det er så godt eller ikke, det er så lukket mye, det er ikke det det dreier seg om. Hun var stuttlig. Og så kom jeg hjem, og så tenkte jeg, men da var øyne vel å gjøre, ikke kopiere til øren, men vite hva det er selv for meg å gjøre, og sånn, kopiere mitt egna. Så gjør det så har jeg spunnet og lite nok sånne tegg, og så var en mynd, så akkurat samme slag som den første akvarelleren. Og så tenkte jeg, nei, det er ikke nok. Nå får jeg gjør en Alzheimer-mynd av det samme. Og så tenkte jeg, nei, det må kunne gjøres en øren teknikk eisen. Og så gjør en klippmynd. Og så hoksa jeg kunne få gjøre en hekla-mynd eisen, men jeg kom omgang så vidt. Og jeg kallet henne Andy Warhol, her vi jo ser av Marilyn Monroe, som han gjør det til sjåan ikke det samme, men det er forståttelig at jeg kallet henne bare den første Marilyn Monroe. Så det er søvann om det myndene. Kunne vi råkna vi at vi får sitte hekla-versjon kjøtt? Nei, det er vel ikke kjøtt. Jeg er alt for noe annet å gjøre. Nå er jeg blitt pensjoneret, eller jeg er fra Nottegruppe sammen. Her er faktisk gjort det samme som jeg gjør her, tekne. Og jeg finner ikke oppgaver og sånt, og jeg er støy. Jeg finner alt for noe å gjøre.